starter med 05.25. En høyst spesiell dag i dag. Det er 49 år siden sist. Og det er 45 år til neste gang. Om 20 minutter kommer nemlig månen til å dekke 92% av sola. Det er solformørkelse. Og jeg har fått tak i meg briller. Jeg kan nemlig ikke se direkte mot sola. Og jeg kan heller ikke filme direkte mot sola uten beskyttelse. Og det skal jeg prøve. Sånn ja, det er ikke helt på topp enda. Jeg har nå satt solformørkelsesbriller foran linsa. Ja, nå er det klokka 5:30. Ja, da er det knappe 3 minutter igjen til formørkelsen er på det meste. Ja, nå er klokka 5:44. Og nå er formørkelsen på det meste. Veldig rart lys. Ja, nå er klokka 5:53. Sett en klipp fra Balestrand sentrum, Holmen, filmet i perioden 11. mai 2002 til 31. mai 2003. Glemt noe? Ja, helt sikkert. Jeg har jo ikke sagt ett ord om kunstbygda Balestrand. Kunstnere betatt av naturen i området har jo kommet til Balestrand helt siden de første turisterne kom til Balestrand. Og rundt 1900 så slo noen av dem seg ned her i Balestrand og bygde hus i dragehodestil. Men her finnes et ganske stort lokalt kunstnermiljø som også har utstillinger her i Balestrand. Vel, før vi gir oss helt, så skal vi se litt bakover og litt framover. Vi kan jo begynne med... Ja, du husker vel Essoen i Holmen, slik så den ut, i desember 2002, før Esso trakk seg ut i januar, og vi ble stående uten bensinstasjon i Holmen i noen måneder. Men i midten av juni, så åpner de opp igjen, og da med hvite pumper. Og omtrent samtidig så åpner Statoil en 1-2-3 stasjon
en ubemannet stasjon her på Holmamyrene, så da fikk vi plutselig to bensinstasjoner. Hvem husker ikke støvskyene på grusbanen på Kreklingen stadion? Dette er fra 2002. Våren 2003 startet det som mange hadde sett fram til, byggingen av det nye idrettsanlegget. Og 31. august 2003 kunne nye Kreklingen stadion bli offisielt åpnet med miniputt-turnering. Kjempe alle strann igjen. Å, det var litt vimsing, men hun gir en kjempesjanse! Han! Ja! Ja, det er satan, vet du! Å, Georg! Det er ikke over enda, det. Og de siste, vel 20 minutter av denne filmen, er utelukkende via den offisielle åpninga av nye Kreklingen stadion. Ja, nei! Og uten et samspill med kommunen så hadde det jo selvfølgelig heller ikke vært mulig å få dette til. Og jeg vil overrette en takk til kommunestyret som var så positive og gikk inn for å få til dette som vi har fått til nå. Så en applaus til deg også. I tillegg så har jo folk i Balestrand bidraget med midler inn i prosjektet. Og jeg synes de også får en applaus. Og sist så har jo næringslivet i Balestrand og i omegn også bidraget. Og jeg skal få lese opp deg. Bedriftene som har bidratt med over 10 000 kroner i initiativet. Sparebanken Sogn og Fjordane, Viknes Hotel, Nesseplass, Balestrand Industrier, Balestrand Røde Kors, ABB Høyanger, Flekkesbo, Gjensidige Nord, Erling Røysum, Herman Frøk, Nesse Maskin, Nesse Industribygg, Sognekraft, Sogn og Fjord Akvarium, Sygna Videregående Skole, Rekopp, Sogn og Fjordane Energiverk. Takk. Som formann i idrettslaget så vil jeg også få nytte og høve til å takke to personer i hjelp. Dette to har vist utrolig stor dugnadsånd og våre som idrettslaget har gjort. Jeg vil få lov å be om at Arne Abrahamsen og Geir Hakjær kommer frem her. En liten oppmerksomhet fra idrettslaget. Vær så god. Jeg vet at Geir, han er utslitt etter alle dugnaden, så han er reist på ferie til La Manga, tror jeg. Så du får ta det med den til han. Da skal jeg få lov å gi ordet til fylkesordfører Nils Sandal. Ja, kjære dere alle. Først av alt, gratulerer med dagen. Idrett, det handler om glede. Idrett handler om spenning. Idrett handler om fellesskap, samhold. Og idrett handler om fysisk fortring. Alle disse verdiene har vi fått lov å oppleve. Det er tidligere her i dag, gjennom den turneringen som pågår. Det er stort å få oppleve dette. Skal disse verdiene komme ut i livet, så må vi ha en møteplass. Denne møteplassen er nå en realitet, med at Kreklingen stadion er nå ferdig. Og jeg må si, det er et nydelig område, et nydelig idrettsanlegg.
Og det viser også at dugnadsånda og fellesskapet er levende i Balestrand også. Og denne stadion, denne møteplassen, er viktig for Balestrand-samfunnet, men den er også veldig viktig for hele fylket. Og jeg vil uttrykke respekt og takksem til alle de kreative personer i dette lokalsamfunnet som har lagt ned et fantastisk flott arbeid som vi nå ser resultatet av. Og dette anlegget ligger jo så fantastisk til også i denne vakre, flotte naturen her i Balestrand. Så igjen, gratulerer med dagen, gratulerer med det flotte anlegget, og jeg vil uttrykke ei von. Jeg er faktisk sikker på det, at dette anlegget vil styrke deg og videreutvikle de verdiene jeg nevnte innleggsvis. Lykke til med en spennende lillefullturnering, og lykke til med alle de flotte aktiviteterne som skal være her i tida som kommer. Lykke til. Åge Tovan, anleggsgeneral i fotballforbundet. Vær så god. Kulturordfører, ordfører, gratulerer Balestrand. Gratulerer med et av Norges aller flotteste idrettsanlegg. Det har dere fortjent. Det er 2 år siden vi hadde møte på Kvikne Hotel, der vi la frem en del visjoner om dette anlegget. Og jeg må bare innrømme, dette anlegget har blitt mye flottere enn vi trodde at det kom til å bli. Jeg vil gjerne gi en spesiell honnør til ordføreren i kommunen, om hun kan komme frem. Det er veldig viktig å ha politisk backing når vi skal bygge slike anlegg. Og det var bra at ordføreren stilte opp, og hele det politiske, alle de som driver med politikk i Balestrand. Og på vegne av politikerne i Balestrand, så vil jeg ønske å si gratulere fra Norges fotballforbund. Og her har du en gave, oh, kjære ordfører. Når vi hadde dette møtet på Kvikne Hotel, så var det en fra administrasjon som hadde veldig mye kunnskap. Jeg ble veldig imponert at det var en så liten kommune at vi kunne ha administratorer som kunne så veldig mye om idrettsanlegg. Arne Abrahamsen, kom frem! Jeg vil også gi deg en gave fra Norges fotballforbund og takker for innsatsen og innsikten. Så vil jeg at lederen i Balestrand idrettslag kommer fram. Sigurd Kvikne. Sigurd, i dag må du være stolt. Jeg har vært nede i garderoben til landslaget på Ullevål stadion og tatt med en del baller. Jeg snakket med landslagstreneren, og han sa, ta med hele sekken, Norge. Det fortjener dem. Vær så god. Og så, dere har mange viktige dugnadsarbeidere, og de fortjener en skikkelig drakt. Fra representasjonsklærne til det norske landslag. Vær så god. Og så er det slik, Sigurd. Når vi satt og diskuterte her på Kvikne Hotel, så var det snakk om å se mulighetene. Eller som Søren Kirkegaard sier det. Gi meg mulighetene. Det er det som er viktig. Gratulerer med dagen. Tusen hjertelig takk.